Bodø-Glimt i kveld, Aksel. Hva er dine umiddelbare første tanker om den kampen der? Nei, det er et godt lag som har vunnet mye det siste året, så det blir ikke lett det. Det er vanskelig å slå opp der, og jeg tror ikke det blir lett i kveld, men vi går selvfølgelig for seier. Og for det er et lag som, ja, du kan nesten si at de var omtrent klare for tippeligaen allerede sommeren i fjor, og har hatt mulighet til å forberede seg over lang tid. Så det er vel sannsynligvis et lag som kan også bidra godt fra seg i årets tippeliga. Ja, jeg tror i hvert fall det er oppe der, men de jobber vel med å stabilisere borteformen, tror jeg. Så før, når jeg møtte deg der, så har det vært tøft, så vi får håpe deg ikke like sterk som jeg tror. Sankt Masle i går, han håper at vi begynner å se enda mer samhandling både defensivt og offensivt. Hva håper du å se igjen i kampen i kveld? Nei, jeg håper så det samme, pluss full innsats og at vi får til å spille brukbart offensivt der, og vi går for seier og en god prestasjon og koser oss litt i mørket på La Manga. Hvor mange spillere på Bodø-Glimt vet du om? Ingen. Nei, jeg vet om mange. Jeg har koll på norsk fotball, så jeg kan være hele laget omtrent. Så du har bedre kontroll på de enn de har på oss, tydeligvis? Ja, jeg vet ikke. Det virket sånn i media i går. Jeg fikk med meg at det hadde ikke hørt om noen omtrent. Så vi får se om de har hørt om oss etter kampen i dag. Lykke til i hvert fall. Takk.